Språk kan by på bråk, det være seg om man i en kåkersjåk eller stalker en jock med walkietalk i New York, men hvilket språk bråker mest? Vi har fått hjelp av Norstat, og oppgaven til dere hvilket av disse språkene eller dialekten syns flest nordmenn mest bråkete eller høylytt? Det amerikansk, kanskje? Eller det arabisk? Eller bergensk? Kanskje russisk? Eller den gode gamle klassikeren tysk? Ja, hva det nordmenn syns bråker mest? Altså, jeg ser russisk står der. Og jeg det veldig bra, Mikkel. Bra svart. Jo, takk. Og egentlig var det jeg bare å si. Nei, altså, og russisk sånn, en sint russisk person jo mer sånn det litt nede. Altså, mora di jo fra... Tsjekkia. Tsjekkia. For hun, hvis hun for eksempel sier det, da var det diskusniver, det noe vosniver, som en sånn slem stemmor, så sier hun egentlig, jeg kommer og henter deg etter skolen, gutten min. Altså, så det virker... Det skummelt, men det ikke så... Men hvis du får skikkelig kjeft, liksom, hvis du skal være ordentlig hard, hvordan vil du si det da, på en måte? Slavodotski snived. Slavodotski vardonjovotski ved sånn. Men det ikke det mest bråket jeg har hørt. Nei, det ikke veldig bråket det hele tatt. Jeg vil tro at en kombinasjon verst. Altså, for eksempel, altså, Hans Wilhelm Steinfeld som snakker russisk. Ja. Det bråket. Ja. Det bråket. Det bråket, ja. Ja. Tyskerne skrek vel fra seg i 1940, gjorde de ikke det? Jo, det jo, ja, de har kanskje roet seg etter det. Ja. Ikke 1940, kanskje? Det var et par år til med litt action. Nei, det var 1940. Og så var det stille i fem år. Og så var det stille i fem år, og så kom det. Jeg likte ikke tyskerne før 1940, da, hvis vi hadde begynt å... Da. Altså, vi kan jo tulle og le, folkens, og sånn, men det må jo være altså, bergensere. Bergensere, ja. Det er vel sånn man tuller litt først, og så kommer man til svaret. Ja, det riktig. Bergensere. Bergensere. Så har du lyst til å svare? Ja, jeg har... Ja, altså, bergensere jo... Du har vanlige bergensere, så har du Stian Blipp bergenser. Ja. Er ikke det vanlige bergensere? Nei, det en annen bergenser, for det liksom Bergen, og så det... Så jeg spiser noen nabbe. Få noen nabbe, bare kjør på meg! Mikkel har tatt Ritalin min. Det var motsatt effekt. Ja, det helt annerledes på deg. Ja. Det veldig rart. Det veldig interessant, altså. Tusen takk. Men det går altså på bergensk. Ja. Jeg går for bergensk, ja. Jeg tenker at det må være amerikansk, ja. Rett og slett, for det et litt overraskende funn. Åja. Fordi altså, det virker veldig usannsynlig, synes jeg. Ja. Synes ikke de bråker, er ikke de liksom, når du er på flyplass? Nei. Come over here, Lorraine! Det er alltid mye sånn høying og skriking, ikke det? Jo, ja. Med litt sånn skarp stemme. Ja. Synes du det var skarpt? Ja. Jeg vil også bare si bare sånn in English, in case there's some Russians watching, it's not funny that the Russian is on the list. They're not noisy at all. So. No, not at all. I'm just saying, I said it. Jeg kan bare si det sånn. La vore dotski snive, det skal vore noen jovorsk. Det er beskrevet en jobb. Ja. Don't kill us. Det blir jo araberne veldig opprørt over hva du sier, gjør du ikke? Ja, men jeg kan bare svare til de også. Hemmolaselelid. Fin flytt. Nei, men dere altså på bergensk, dere på amerikansk? Ja, vi tror folk har svart amerikansk, men det jo bergensk. Men, altså... Ja, men da ser vi hva det norske folk har svart. Det norske folk syns altså at... Arabisk er det mest bråkete språket med bergensk på en fin andreplass. Så dere var jo nærmest da, i hvert fall. Ja, det... Lurer dere på hva bergenserne mener selv, forresten? Jeg prøvde å spørre en gang, men da fikk jeg sånn tinnitus på øret, og så masse spytt i alt. Hva mener du med det? Hvis vi helt stille, kanskje vi kan høre hva bergenserne mener? Ja. Nei, jeg synes jeg hører det. Vi kan se det også, bergenserne. De syns at... At bergensk minst bråkete, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig, ja. Det er godt, ja. Ja, vi er glad i det. Null sendinsikt.